20.000 russiske soldater ble drept i kamp på Nordfronten. 35.000 finnmarkinger tvangsevakuert. Hvilken plass har de fått i den norske historien om 2. verdenskrig? Man kan jo diskutere denne norske nasjonale krigsfortellingen. Er den fullstendig? Har den huller? Gutta fra Skauen, en fulltrenet hær i vindjakke og nikkers. Den har hatt et visst fokus mot Oslo-Østlandsområdet, der de sentrale myndighetene satt. Og kanskje har den hatt fokus mye på Milor, gutta på Skauen og så videre. De forhatte vindene om naziveldet i Norges hovedstad slettes ut med velvettede spark. Storrengjøringen er begynt etter herrefolkets skamløse maktbrynde. På Universitetet i Tromsø skal det nå etableres et nytt nasjonalt senter for krigsforskning. Med midler fra Forskningsrådet og den særdeles generøse bergenser Trond Moen skal nå en nordlig orientert krigs- og etterkrigshistorie skrives. Vårt utgangspunkt er at 1940-tallet, og særlig selve krigstiden, er svært viktig for etablering av et nytt internasjonalt regime, nemlig Arktis som en strategisk front. Det er et resultat av 2. verdenskrig. Og det ble jo forsterket ved at den gikk inn i den kalde krigen. Med en ny krigsprofessor og egne historikere med nordlig forankring skal man også se nærmere på hvordan innbyggerne i det fullstendig raserte, nedbrente og utbomba Finnmark etter krigen ble ivaretatt av nasjonen Norge og seierherrene, de allierte. Spørsmålet som da reiser seg, det er jo hvilken plass dette fikk under prosessene etter krigen. Tok man det seriøst? Brakte man det opp for internasjonale domstoler? Norge brukte, ser det ut til, ganske mye energi til å påvirke Nürnberg-prosessen for å ta dette opp. Og Norge, ser det ut til, var veldig lite tilfreds med måten dette skjedde på, faktisk. Mye gjenstår å fortelle om krigen på Nordfronten, men også om et over 1000 års fredelig naboskap mellom lille Norge og et imperium av en nabo i øst, og en annen krig, den kalde. Det handler om å plassere det nordlige territoriet, ikke bare i Nord-Norge, men hele den nordlige fronten under krigen, inn i en større internasjonal sammenheng.